Ja, god kvöld til Samuel, og hjertelig velkommen til møtet i kvöld. Dette det første møtet av trimon som vi skulle halda disse fylgjande sunnudegene. Og evne som vi kommer å tåse om så som det stender opp i skudjanon, profetiska atlan Guds og atterkomma Kristus her. Og det som at jeg bruker til vedløying her hendan baugen Bibelpanorama som råkner vi at flere av dere kan kjenne og øye hjemme ved hus. Jeg har dere få antøk vi i kvöld som de kunne åkne dere og teka hjemme vi at han har møte. Men jeg halte at vi skulle bare begynne på en veien og lese en tvei brott. Først ur 17. Petrusbrevet, første kapitlet, og det fra 16. verset. 17. Petrusbrev, første kapittel og vers 16. Tog ikke var det snilt opphoksa av eventøyren vi gikk og etter, ta vi kun gjør du til kraft og kom og herre okkara Jesu Krist. Nei, vi var egna vittne til hategn hansara. Ta han fikk høyre og dørd fra gode feir, og slog rødt ljøveie til hansara fra henne hategnalige dørd. Hesen sonur min, henne elskaie, som jeg har tokka til. Hesa rødt hørte vi ljøva av himle. Ta vid var vi honom og hinnom heilige fjallet. Så mykje meire stedfest heva vi til profetiska året som tid gjerra vel og i at akta etter. Eins og etter ljøse og i skuinor av myrkonstegi inntil lyser av deie og morgonstjøtna ryser og i gjørston tykkara. Først og fremst må tid vita til at ikke profetår og i skriftene givet til egna eller ensamadla tøying. Tøy aldri neka profetår kom fram av vilja menneska. Nei, drivner av heilige andanon tala av heilige menn gods. Og så skulle vi lesa i Apostlasøvne 16. kapitlet. Apostlasøvan kapittel 16. Og hetta talan som Paulus helt i Aten og Areopagos heinon. Og mittlen anna så sier han i 24. verset såleis. God som hever gjørst heimen og alt som honom ui. Han og herre himmels og gjerrar, bor ikkje i templon som gjørd vi håndon. Han verer heller ikkje tantor av menneskehåndon, som ein og neka tørvar. Tog det han sjálvur, som djevur öllun luiv og anda og alt. Han hever gjørst öll folkaslø av einum blaue til a byggva alt gjerrarøyge. Og han hever givet heimun avsettar tøyer og marskjene fyrir bostøvun tarra. Fyrir at hei skulle søkja god, de kunne kjenne og finne han, til at han ikkje lengt fra nøkron av okkom. Tøy oi honon liva rørast og vid, som eisne nøkra av skaldun tikkare hava sagt. Vid jo eisne at hansara. Ta vid nu og at gods, må vid ikkje halda at goddømeren lykur gudle, silvere, etla støyne, nøkron og gjørst av hegne og hoksan manna. Etter at god ta hever haft tål vid tøyen vannkonnoleikans, gjever han nu menneskjennom til bo, at hei allastene skulle venda vi. Tøy han hever avsett det, tøy han skal døma gjerrarøyge vid rattvise,
vi manne som han har sett til til, og hetta hever han prekva öllun vi at røyse han opp fra hinnom deion. Ta et hei hørte opprøysen hinnom deion, spotta av sommer, men sommer søttu, vi skulle høyra til attor hetta. Så la skiltes Paulus fra taimon, men nekrer menn hildu seg til hansara og kom til trygg, tarra mittlen var Dionysius, limer av Areopagus ranon, kvinna og hjetta Maris, og nøkker ånder vid taimon. Måtte Herren signa det som vi tar lise, og det som jeg kommer å bære fram hese kvöldene. Og jeg får høyda tekken som tryggvandi og at minnast helmoen i bøen, som er ber i hendan alvarsamma bådskap fram profetisk og atlan gods, og atter kom Jesus Kristus her, som tryggve stendur fyrir dorum. Det mange som tar det kjem til okkar andalige liva i forstøyene, tatøyene. De kom til trygg for kanskje 5, 20 eller 30 år så gjerne, og de hokser ikke om noe annet enn det, og det størst og i seg selv. Så det oppe etter ånder som bare hokser om nødtøyene, og det er det. Og det er vi selv i øysene at gjøre og være vætjen i fire samtøy okkara. Begge tøymelig og andalige seg. Men de kanskje har glemt forstøyene, og hoksa slett ikke om framtøyene. Men så det oppe etter ånder som bare lever i framtøyene og avhova og i enda tøyene, og de søgneste hendingene som Gods taler om enda tøyene og atterkom Jesus her. Og det kanskje mest av forvitenskapet. Det avvirker ikke tar av lov tøyen verre, og tar i et eller annet hender og i Israel, eller i Miestre, så det øyelig spent på å få vite om dette har nekka vi Bibelen, eller enda tøyene, gjøre. Sjálvandi øya vid at hava ahua for framtøyene. Og tøy det at vi halde hesa møterøa. Men jeg halde at det så tøytningar mykje fyrir okkon, ikke bare at hoksa om tatøyene, ikke bare om nødtøyene, og ikke bare om framtøyene, men at vi hoksa om allar hesar trutja tøyer og andalige loiv i okkar som tryggvande. Vi da fegnast og gledast iver at det kom en dæver i okkar loiv, ta vi tåg imot i Herren og Jesus som okkar frelsara for stittri eller langre tøy så igjen. Og aldri gløyma til at God er sånne store nøye, tåg imot i okkar og frelst i okkar og fyrir gav okkar synder okkar. Det har jeg ångan til å gløyma. Men vi da koma vujare, vi da øyne hoksa om det og det, og mennesker som enn ofrelst. Og andalige liv okkar øyret avvirka okkara samtøy og okkara medmennesker. Og til jeg kunne sutja og høyre og okkon at vi høyre herren til, og at vi fremmand og gestur og utlendingar i hesen heime, til vi ferast og møte i en betre lande og til himmelen. Og så gjerne og jeg vet øysene at vi ahua for framtøyene. For tøy som Bibelen taler om enda tøyene, hinner søgnast og der, ta Herren Jesus kommer atter. Onker har sagt at det 319 profeter bæra i Nødja testamentet om atterkom Jesus her. 4 hvert vers og i Nødja testamentet taler av en eller annan hatt og i samband vi hetta om atterkom Herrens Jesus her. Det hever et størst plass i året Guds hesen sannløgjen om atterkom Jesus her
og profetiske atlangods. Og til som tar vi køyra i bilen, vi døyer at hava et backspegl så vi sutja atteretter, ta tøyina, og vi døyer hava sujespegl så vi kunne fylja vi tøy som hender med vi køyra, og så sjálvande en klaran forrut så vi sutja til som ligger frammanfyrir. Og hetta så tøytningar mykje av vevonen som vi køyra av her, det sannelig øysene tøytningar mykje for okkon av løyene som vi ferast av vi heim til himmels. At hitja atteretter, og at fylja vi nutøyene, og at hitja frametter, og boja etter, og vi spennende vanta at Herren Jesus fer kjøtta kom atter, som trygg vi at han øysene fer koma. Sannleiken om atterkomme Jesus ikke setter fram i Bibelen som en troarjottan punkt for punkt og i rødt og ræfylke. Nei, vi finner hendan sannleika og hesar sannleikar om endatøyina og om atterkomme Jesus flatta jeg saman vi praktiskar avmenningar som hava vi liv okkar a gjera. Og til nestan ikkje ein avmenning om okkara liv og etfer som godsbøten av fer okkara og jøgnen hendan heim, at ikkje eit til anna vil sagt om atterkom herrans, og at einafer skulle vi gjera god rådskap for liv okkara som bøten hansara. Tøy det så tøytningar mykje fyrir okkon, at liv og etfer okkara samsverar vi tar jottan vi tar givet, at vi høyre herran til, og vi fremmand og gestur og utlendingar her. Og jeg halte så gjerne at det ungen sannløyde i skriftene som edjar og avvirskar og motiverar liv okkara a liva fyrir Herran her meir enn hesens handløyden om at Herren Jesus kan komme atter hver løte det skal være. Og tog det at Herren sjálfur amener okkon om vetja. Tog menneska sonen kjemur, han tog at det ikke hugsa. Og at Herren Jesus, han kan komme atter hver løte det skal være. De første kristne levde i vaunene av heson. Apostelen Paulus, som han skriver og i 4. Thessalonikerbrevet 4, vanta i at han får være vi, ta i hendan størhendingen for fram, borsterrykkingen, ta i Herren skulle komme ned i luftene, og ta i deg skulle røyse opp, og så gjerne skulle vi, sier han, som liva være rykt borster, og i skudjon saman vi tøymen. Han vanta at han får oppleve dette. Men han opplevde det ikke. Og øldernar og Arne har gjinje, han ikke kommet enn. Og anker sier at det vil aldri nekke av hæsson. Så det som Peter taler om spottarna som av søgnaste dømen skulle sia hvert vær av atterkomme herrans. Og nettopp vi at hugsa og sia såleis pregvar hvordan i år gods satt såleis som Peter sier at spottarna skulle stuja fram av søgnaste døven som skulle sia hetta. Så måtte Herren hjelpe okkon som vi fer under dette større og avhåverda evne. Og det er sjølvande avmarska som jeg kommer å si i kvöld og hese tro i kvöldene. At det så nek som kunne være sagt som teker langre tog om vi skulle fære djupere inn i dette evne. Men Arn ferdig at visa hesar myndenar ur bautjene Biblio Panorama, så skal jeg lesa et brot ur en bok som Dr. Harry Rimmer har skriva, som kallas for skugger av kommende begivenheter. Han sier såleis, geografiske brennedeplen og i veraldarsøvene var opprunalige i Mesopotamia.
og flyttet seg så igjen til Egyptaland, og 17 var han i Grekalandet og i Rom. Etter at han hadde flyttet seg kring i Miararhavet, kring Miararhavet, tog han seg inn i Europa, og han vester om hav til Amerika. Men Guds sier at i sørste døven, og i samband vi atterkomme Herrens, skal løyk paddler heimsens, og søvnar brennedepel, ikke være i Vesterheimen, men i Miestre, kanskje i Babylon, men endalige i Israel og i Jerusalem. Mange hugsa i det, hva framtøyen man hava bæra. Tog vi suttja skuggar av kommande hendingun brøya seg iver allan heimen. Og ta det hender som vi egna vitn til i hesson døvun, at land og i Miestre røyser seg opp, og brøydingar færa fram så ekvelige skjøtt og knapplige, så kan det være så skjøtt at alt hender etter stuttare tog, såleis som Guds alla togene hever sagt. Det sjálvandi så at ta vi tåsa det profetiske året og at det kommer Herrens, så omgangst ikke at vi kommer tåsa Israel. Og jeg kommer til tåsa Israel ganske mer utgrøyna næsta sunnekvöld. Men god utvalde seg hetta folket, jødanar. Til som halda at jødanar var utvalde til å være frelster. Det var ikke så løst. Det ikke alle jødar som var frelster for det at de jødar. Men god utvalde seg at jødest folk at være et vittne for seg og et ljøs for høytningarna til hinar atternar av jørene, manna atterna. Og god utvalde seg Israel, ikke i samband vi frelso, men i samband vi tjenast. Sjálvande at god utvalde seg Israels folk, tog av Israels folket skulle sjálfur frelsaren Herren Jesus koma. Og vi Israels folket, så som Paulus sier i Rombraun og Nutsjo, fingu vid Guds handa til okkara. Så vi har nekva takka gode fire som hever givet okkon alt hetta og i jøgnun Israels folk. Og tog det at Israel hever særligan ahu i samband vi enda togina. Bara fyrir 100 år og sujane var det tar som sagt at Israel hever angan tøytning. Miestur la som en øyemørsk. Israel hever bostur først og gjennom 1900 år ur sønnen opprunalige og loviga landet. Det var spjatt ut allan heimen og i allan folkasløven. Men det var ærer og i øye bøker som menn skriva og åren det 400 åren så gjerne edla så hver og tar søtto at det kommer en tog ta og i Israel for atter av vera og i brennedelen og at Israel for at hava en tøytning i samband vid det profetiske året og atter kom Herrens Jesus her. Og det halte jeg at vi som sindre eldre minnast til og vittner og alt tid som var født året 1948 hvordan hentan stor hendingen hendte som anker har sagt var lyga stor som fer Israels jøknun reia her hver god vuste sånn veldige arm hver han gav Israels folket så et egna land atter som de hadde mist i ødelhesen 1900 årene. Men de ikke kommet til så et land til fullnar enn
og til nekvar hendingar som færa fram, og skulle færa fram, og i enda tøyen i sambandet vi Israel. Men nå mykje om det. Jeg halte at jeg skal færa, og jeg holdt vi Bibelpanorama, og vi skulle hitje at det er sånn mynden. Og den første mynden i samband med det her skapene. Men jeg halte at jeg skal nevne Arn er ferdig inn i småloter i samband med disse myndene. Vi kunne hitja at hvordan god hever bort tøyene i hessen heime, sundur og tøyarskøy, etla tøyar hushalt. Og vi kunne byrja vi tøy fyrsta tøyar hushalten. Her skapanen og i eten, hver menneska levde under sækløse, og så gjerne kom synden inn i heimen. Så gjerne kom vi til Anna tøyarskøy, som hentan tøyen fra tøy at Abel var dripen av Kain, og lykka til syndaflauna. Anna tøyarhushald, som vi kalla samviskan, hver menneska levde under og vi samviskene. Så gjerne kommer til det tredje tøyarskøye, som omsidning under avbyrd menneskans, som var fra Nova og til sundersprøyingene, ta i folkasløyene ble spjatt ut om heimen, tog at, som onker har sagt, vøkka manna atarinnar, her som menneska byrjaje, hver god sett i Adam, var i Mesopotamia, til Irak, til Iran, her aløy. Og ut fra her spjattost menneskene kring atlan heimen. Hattar det trea tøyarhushalde, omsidningen under avbyrd menneskjans. Så gjerne kommer vi til lyfte, til fjøra tøyarhushalde, som byrja vi Abraham, for god utvalgte seg en mann, og avkom hans herre, skulle og en særlig hatt være signa, og til å være Israelsfolk, jødene som god hever en særlig atlan vi, og som nevnte skulle være en vittnesbord og et ljøs for høytninga folkene. Og hendan tøyen lyfte, hon strekte fra Abraham og til Egyptalands. Her i Israels folk før, Jakob før vi 70 salen til Egyptalands. Her var det i 400 år under tralldømme Faros. Så gjerne kommer vi til 5. tøyarhushall som var loven, som fra tøya god gav Moses lovene, og alla hesa tøyene, ferien og jøkken øyemersene, Josva, Daumarner, kongatøyen byrja i Saul, så gjerne David og Salomon, og lovar tøyen, la tøyen under lovene, hon helt fram, alla kongatøyene, ta i profeterne, og profetera av, samtidig som kongene styrte, og hetta korset, ta djever okkom navnene av öllum profetunum og öllum kongunum som styrte og i rujunum som ta var færg i tvinningar. Tog norara som var Israels folk her 28 og Juta som var her 2 og i til sunnara parten. Jerusalem var høvestaver her og Samaria og i Hinon. Og loven hon helt fram tøyene og i Israels folk var utleggt først, da det var spjatt til
norra rujtje til Assyria, og så gjerne til sunnara rujtje til Babel. Her var det jo 70 år. Og loven rådde alle hessa tøyene, og eisene tøye heimkomman vær ur Babel, under Serubabel, Esra og Nehemias. Og så kommer vi til endan av Gamla testamentet, til de 410 årene. 400 år fra Malakias og til Matteus, her er evangeliet. Hver andre profeter stod fram, hver god, ikke tala av himmelen og så det som han har gjort framan undan. Og loven hon helt fram, øysene, ta jo Jesus var føtter. Han var føtter under lovene som vi lesa, og han tog av seg bann lovarenar. Og i oppfyllning av profetårene og i Gamla testamentet hendte alt dette her, bei vi føying Jesus her, og tjenest og hans her av hjørne. Hvordan han røy inn i Jerusalem, hvordan han var svitjen og handtidjen og dømter, og så gjerne krossfester. Og anker har sagt at det gikk 33 profetår ut, ein dag, hendan dagen ta i Herren Jesus var krossfester. Det er så avhåverst å lese i Jøgnos skriftene om hvordan profetår gikk ut. Begge de oppfylte profetårene og de som enda ikke gikk ut, de skulle sannelig øysene genge ut. Så kommer vi til hesa store hendingene. Midpunktet kunne vi si, og i ødlån universen, ta i Herre okkara Jesus Kristus, var krossfester, som lykka fra eten, så fram og imøte heson deg, ta i god tala om endurløysaren, som skulle såre høver ormsens, og som armeren skulle høgga han i hælen. Og det var ta i Herren Jesus uthelte sitt blå av Golgata. Hesen endurløysaren som kom og måtte teka syndena bortur og komme som hin lojande Messias, og han kunde komme som hin styrande og råande kongren som profetene og øysene har tala om. Og til det som hever vi enda togjen å gjøre. Jesus var gjeravur, men han røys opp etter skriften om 3 dagen, og så gjerne fører han atter til himmels. Og nå så vi et omskifte for det gamle 5. tøyer hushaldet til endaie under lovene, og så det som Paulus sier i Rombraunen 12. kapitlet, at Kristus ende lovarenar kvarjon tøy til rattvise som tror. Nå kommer vi inn i en nudja tøy, og det nøye tøyen. Dette samkommet tøyen, som var et landarmal, som vi skal komme inn på anna av kommande sunnekvölden om Herren vil og vil liva og være her. Nå byrjar nøye tøyen, samkommet tøyen. Og hun byrjar vi at heila i anden kom til gjerrar, og samkommet var born i heim. Det var bare 120 tal jeg byrja vi, men som tøyernar og øldenar hava gynge, så det tusentals, ja, millioner av mennesker løgd at træt samkomne. Hun vaksen som en bygninger inntil søgnaste støyneren var lagd av. Etla kunne vi si at hun var born i heim som en nøyføyinger av kvitsom deg, og vaksen og vaksen, så kvørst som saler være lagd av træt. Og dette likame som Kristus høtti og samkomman, og som vi limer av, som høyrer honom til. Vi søtja her at den grøna linjan, hvis vi hitja om det hukte, så sa det at den grøna linjan, hon gikk lyga fra Abraham, alla tøyene jøgnesar øldernar, til jødaner. Men her verit han grøna strikan
eller linjan skåren av. Og det komst av tog at jødene vreka av kongen. Tar krossfest og Herren Jesus. Han kom til sitt egna, men hans egna tog ikke med i honom. Og ta i teg vreka av kongen, så vreka i kongen teg, Israelsfolk. Ikke vi alla, som vi halta, at det liot vi jødene. Og mange tryggvande, mange kristen, og troarbølkar i heimen i det, læra og sia at jødene tar littner til ivesteg vid heimen. God hever vreka der vi alla. Og God hever tidsi lyftene som jødene råtte og flott deg iver til samkommo Kristus her. Og jødene hever finnes bannene som han eisende lova i for avlytne tarra. Men så leser ikke. Så tar vi lesa Rombrev 9, 20 og 11, så sutja vi helt en æra mynd. Vi sutja at God hever sett Israelsfolk til viks, eller til søyes øyna tog, medan han teker samkommene inn og arbeider vi samkommensøyne som likam hansara, eller som hesen bygningeren, eller hesen halvdjødømmeren, tempel hansara som god heila i anden bor i, og i likam i okkara som ønstøk tryggvande. Og hendan samkomman, hon mynda bægi av jødun og ikke jødun, eller av høytningon, eller grikkon som høytningan og eisne vil kalla i Åregos. Nå sykja vi som tøyen gonger fra kvidsundeie atlan hendan vegin, og jøkken hesa her øldernar, og en samanblanding av hesum gula, som tei som født av nudjon, sann og verlig godsbøten, født av anda gods, og en samanblanding av tøymon og navn kristnum, som kallar seg kristen, men ongan til verløyganen våren født av nudjon og født av gode, til bæra høyte og et navn. Tøyen gonger, og nå nærkast vid hese tøyene. Vid onkristene her som liva og i det. Og nå sørger vi at hentan grøna linjan, hon teker seg opp atter. Hetta atter jødane som hadde mist sitt land öll hese 1900 årene. Og nå vender Herren seg atter til jødane. Og det hendte ta miskøys i 1800 møte i endan av 1800 at sionisman tog seg opp. Og jødane som var spjatter voje fink og ena løgna troan og langsel etter at komme heimater til tarra oppronalige land som god hei lova tøymon at han skulle øya for alle tøyer. Og jødar fører så fra dem i imenske London og kjepte hesa virusleis og gjørena som var maur og døyke og kjepte hesa gjørena for dyrar pengar fra tøymon som her var spjatt beie nomadar og annor arabarar og annor folkaslø. Men ta i jødane så finko øyemarskjena er blåma i Israel, ta våre futjendar tarra filter av øvund og hætre og røynda av bøyna fyrdøm. Og tog det at hesen bardein støvut heldur fram som i det og i middelen arabar og heimen og Israel. Og god byrjar at virka attur. Og så hender det i 1948, som jeg nevnte, at han får sitt land attur. Og hvordan en parst av det. Og det første dagen i 60 kroner, 1923, finner det enda tempelplåse. Og i nærkere det og røstet av israelska flagget her. Men det tog det ned og nøytest at handa hetta gjerast ikke attur
til arabarna. Annars er i et heimskrutsk tidser seg opp. Og så er støvan ennå det. Jødene får ikke løyve til å bya her av tempelplassen, her som tar gamla tempel stå. Nå, jeg tror vi har videre kommet til søgnast og der, og at borsterikingen for å komme. Nå skal jeg ikke fære innenfor noen detaljer i kveld, men bare nevne etter her at han første størhendingen som stender for doren borsterikingen, hver Herren kommer etter samkommet søgne. Og så gjerne begynner han å virke atter ved Israelsfolket, så den egne utvalgte jødiske folket, som han ønsker å være en vittnesbord for høytningene. Vi ser her hvordan navnkristendommen fer inn i dette togjarskøyet som vi kommer til nå, som kallas trångten. Hin stora trångten, dette det satta togjarhushaldet, samkommu og enda togjen. Og her så jeg vet ha satt gods, og i verleikan det som henter hessa tøyina og 6 år som Daniel profeter taler om, som vi ikke skal komme inn og forklare i kveld. Men hendan tøyen som vi sitter her og hertil værer i 6 år og vi kallat han ståra trångten. Hetta i verleikan fra satta og til 18. eller 19. kapittel og i åpenberingene, hver vi leser om disse rævelige tøyene av hjørne, hver og i lurarne vera blåster, vrøye skalene vera utheltar og innsiklene vera given. Hetta det tøyarskøy som Jesus taler om og i evangelium. Og han sier at det skal en trångdar tøy komme, en trångd som aldri har vært før, og som heller ikke skal komme. Og støtte god ikke tar det her, for henne utvalgte skuld, til jødene, Guds utvalgte folk, for tar skuld, så var ikke holdt frelst. Ikke bare jødisk holdt, men ikke holdt. Manna atten har ikke iverliva om god ikke støtte hese deanar til 6 år. 3,5 år, den 4 helsten av trångtene, og 3,5 år til 17, som var en rævelig tøy, hver og Satan var sleppte leiser. Vi sier her hvordan drekjen Satan, dyre og lieprofeteren kom å virke av hjørene. Men samkomma Kristus verur i dården i hessa tøyene. Og han skal særlig legge ut etter jødene. La meg ikke få noen detaljer her, men så det at Herren skal, som vi leser i 16. og 18. kapittel i åpenberingene, døma skøtjene og Babylon. Og slæge vi Harmageddon skal være, ta i öll folkaslø skulle kringseta Jerusalem. Og God skal fruja der ut. Og tegjer han vi at Herren Jesus kommer, således som han har lova, nyra oljefjallet, som konger kongarna og herre herrana, vi måtte og miklare dord, således som profeterne taler om i Gamla testamentet. Oljefjallet skal klona. Samkomma Kristus kommer vi honom, og skal styra vi honom i 1000 år. Komma Kristus vi måtte og miklare dord, og dømer vir hilden iver hinnom livande folkasløvnen som tar liv av hjørne, og så byrjar et nytt tøyarskøy, hette det søgnaste tøyarhushalde, som det kjenta tøyarhushalde og fullgjeringen.
Harradøme rattvisnar, skjenta tujar hushald, som endar vi tui søgnasta dømenen. Og til alt som vi legger merke til at ødel hesi her skjeir tujar hushaldene, det enda vi en katastrofe, det enda vi døme, ødel som jeg kan vise deg nå 17. Og hendan tujen, 1000 åra rujtje, fria rujtje, hver og Kristus skal råa som konger i 1000 år ut fra Jerusalem. Her skulle vi samkomme hansara, og i dårdar likamon, og skjønnelige, styra sammen vi honom, hese 1000 årene, og avvirka menneskene til å gjøre godt, og i byggvargjererne, som vera føtter, og som formerer seg, sånn som vi gjør i det øyne, inntil ta og i 1000-årsrydje ber med i endanen. Ta være Satan løstor for stått tøy. Han vært bunden i alle disse 1000 årene, og da gjør jo en falske profeteren var åren 1000-årsrydje kasta i eldkjekven. Og ta være Satan tidsen, og han vært at han også stått tøyene, og eisene kasta over i eldkjekven, her dyr jo li profeteren, og eisene var framan undan. Jeg skal ikke si mer om dette her, men så det til hender som Peter taler om, at himmel og jør forgenka og i høren dona. From evnene skulle løysa sunter, og i brennande hit og jør og himmel skulle forgenka. Men God for å skapa nutja jør og nutjan himmel. Og det det som vi sier her. Og dette til nutja Jerusalem, som kommer ned av himmelen og setter seg ned av til nutja jørene. Her vi skulle leva og i alder og atler æver og i sæl og dørd sammen vi Herre og frelser okkar Jesus Kristus. Jeg skal enda i kvöld ved å nevne et som jeg alltid ser avhåverst. Og til det at og i tog første tojarhushalden her så ikke vet Adam og Eva liva og i sækløse og er en synden kom inn i heimen. Men her så ikke vet dette svarta feltet her. Dette syndafallet. Og vi husker ofte at ja, syndafallet, ja, det har vært Eva tog av fruktene, da jeg leser frøste av Satan, og gav mannesøgnen. Hadde det vært en så avskyldig og sækleis handling eller hending. Men i verleikene var det en rævelig hending. Det var en så stor katastrofe som hei så rævelig fylgjer for alle mannaktene, for jørene, skaparverket, naturene, for djureheimen, planteheimen og manneheimen, da synden kom inn i heimen. Det en lov som visendamenn kommer fram til, som de ikke slipper utenom, som de kallar av enskon for the second law of thermodynamics, eller 17. termodynamiska loven. Og hon lærer oss til at alt forferst, alt eldest, alt råtnar, og rustar, og funar, og forferst, og forgonger. Hatt en lov som vi sutja daglig for egen okkara, og vi slipper ikke undan den. Når kom hun? Hun kom vi syndafallen, så som Paulus sier i Rombraun 5. kapitlet. Deien kom inn i heimen vi øyne mennesker. Vi syndene. Deien kom og trangte seg i jøkken til ødel mennesker, tog ødel syndav. Det var synden, det var syndafallet som gjør det at deien kom inn i heimen herfra. Og tog var det god rek Adam ut ur ostageren i Eden. Mennesker var skåret av fra gode. Og tog det så sera og vært tøtninga mye etter her vi evangelien om fall menneskene, så syndene, hvordan god kan endurrøysa syndaran attur, endurfua
og frelsa ein fallnan syndara, ein fallna manna at, einan og kvarjon som tekur med i Herren Jesus. Og vi lesa i 3 kapittel i 1. Mosebok, at God banna i jørena, grøyena og alt, fyrir orsake av Jesus. Og hetta banne hendan loven. Og veist du, henda her loven som vísenda menn kalla fyrir 17 termodynamiske lovena, hon omtala i Guds ord. Vi finner han i Rombraunen 8. kapitlet. Vi hadde skal enda vi å lese det. Rombrau i 8. kapittel. Og 8. vers. Han sier, «Tøye råkne løyengane tøyene som nå og ønske at heva tøya, med at dordene skal være åpenbæra av okkon. Skapningeren, til det samme som skapene verset, tråar og stundar etter åpenbæring godsbatna. Skapningeren, skapene verset, var jo lagt under fafong, ikke vi vilja søgnen, men for hans herra skuld som leie han under henne. Og i vøvn skapningeren til naturen, djaureheimeren, planteheimeren, manneheimeren, vi skal være løstor ur kvarjon, ur tralldome for gongeleløykans, til hendan loven som gjør at alt funar og til endan for ferst og for gonger. Være løstor ur hesar lovene, tralldom for gongeløykans, til dordarfralse godsbatna. Vi vet jo at alle skapningeren til samans soffar og hever verster lyga til nu. Og ikke bare han, eisen vid sjål, som hever frungraur andans, eisen vid soffa vi okkon sjålvun, og stunda etter sånarattenen, endurløysing likams okkara. Og dette sier bare alt fram til enda tøyina. Det sier bare fram til kom og Kristus her. Ta vi skulle være ombrøtt og få et nytt likam, et opprøysnar likam, et dordar likam, lukt likam i Herrens Jesus her, hver han kunne fære djøkken stongdar dyr, djøkken jatten og tre, hver det skulle være, helt under øren dimensjonen og loven. Det var slukt likam, og vi skulle få, og Gud skal endrøysa, ikke bare menneska, men øysene planteløyv, djauraløyv, så la som vi lesa i Jesajas profetu etter fria rujtje, 1000 åra rujtje. Men alløygavel, og i 1000 åra rujtje, så ikke vi at menneske dødja. Synden her. Det er ikke fyren ta i den gamla jøren for gonger, og God skaper nudjan himmel og nudja jør, hver det stender i 22. kapitlet i åpenberingene at ikke bann vær i stenen, og i nudja Jerusalem ingen lov for gongeløykans. Her ikke bann langer, Herren Jesus, han konger, han ljøse. Måtte Herren i sånne nøye gjørst her, at vi levde mer i ljøsen og av Jesus, som vi ikke atter av tøyene, så en god frelst i okken, og hva han har vi gjørst i okkara liv, okkara samtøy, men vi har livet her ferast, jøkken henda heim, at vi spent, så ikke fram i møte, hesar underfulle tøy, ta i Herren Jesus skal komme atter, så det som Paulus sier vi til Thessalonikermenn, at tid vendet dere til God, fra avgoden til at tjene henne livande og sanna gode, og vanta, og til det samme som å bøya, og vanta spent, at han skal komme atter, hesen Jesus som han røyste opp fra dem deg, og som skal frelse okken, bjerge okken undan vrøyene, som kommer iver hendan heim. Må det Herren signa sitt år til okken for sitt verdige navns skyld. Amen.